Hei alle sammen, velkommen til Clash Royale. I dag så skal jeg teste et dekk med klon, så det er et nytt kort. Og dette dekket her er jeg veldig, veldig dårlig på. La oss utfordre. Som du ser så har jeg allerede utfordret litt her. Jeg har jo tapt rått. Men sånn er det når man bruker et dekk man ikke er vant med. Vi spiller mot Noah igjen. Han har han har ganske gode kort, så jeg vet ikke. Altså, jeg er ganske usikker om jeg klarer å ta han. Men sånn er det. Vi kjører på med lykke til med hashtag tommel opp, så det er veldig viktig. Jeg kjører på med hoggerider med en gang. Hoggerider er veldig smart. Hvorfor gikk den dit? Ikke spør meg hvorfor. Den gikk en eller annen grunn. Ja, rar, merkelig grunn. Han er veldig glad i akkurat det dekket der. Noe som er helt greit for meg. Hvordan skal vi klare å gjøre dette her på en bra måte? Det er et veldig bra spørsmål. Der kom ildkule. Så klart kom ildkule. Det er også, ildkule er også veldig bra mot det dekket der. Pluss tornado, som er en smart ting. Det som er sjelen med mitt dekk, det er at ikke jeg klarer helt å vite helt hva jeg skal legge ut, og hvilken rekkefølge jeg skal gjøre dette her på, ikke sant? Men man kan jo ikke alltid gjøre det bra, ikke sant? Ja, altså, jeg er egentlig veldig dårlig i dette spillet her, og det har jo folk lagt merke til. Der skjedde det igjen at ting bare bruker lang tid. Han kjører det en opp på toppen der. Ok, han vil ha bort den der på en eller annen måte. Jeg får ikke så mye damage på den som han får på meg. Det er litt kjiperen, men sånn er det. Vi får bare ta og pushe på, bare for å få litt damage i hvert fall. Ok, tre musketerer burde jeg kunne spare opp til, synes jeg. Det koster så mye, det koster 9 elixir, det er ganske mye. Da kommer den, ja. Ja, men da må vi bare legge ut den. Og så gjør vi... Holy shit, ja, vi har kommet til å ta ned tårnet nesten. Holy shit. Veldig bra jobba. Hvis vi bare setter den der. Setter vi den der. Bare for å... Og så setter vi den der. Der kommer den. Skal vi se, klarer vi bare å time den riktig? Det gjør vi der. Kom igjen da. Hæ? What the heck, liksom? Jeg har ingenting som kan ta ut greiene. Det irriterer meg litt da, men det er greit. Nei. Holy shit. Kom igjen, rekker vi fram? Nei, rekker jeg akkurat ikke fram. Veldig bra spilt. Det er bra spilt. Holy shit, det var nærme. Vi spiller litt online, fordi jeg klarte å trykke feil. Så la oss ta en like til med en hashtag tommel opp. Hva skal vi bruke her da? Jeg er litt usikker. Åja, han går rett på en sånn en, han ja. Ok, det er jo smart det også. Skal vi sette den der, bare for å freeze den der. Den vil jo så klart ikke gå på min... Kongelig. Kom igjen da. Gjør noe da. Det der er skikkelig dårlig start for meg, altså. Da kommer de der små tasslene der. Han vil bare gjøre sånn. Og så håper jeg de ikke gjør så veldig mye. Ja, der kommer også hoggerider. Jeg gjør det så dårlig for tiden, altså bokstavelt talt. Det går dager der jeg gjør det bra, det går dager jeg gjør det dårlig, sånn er det bare. Nå klarte jeg så klart å gjøre helt feil her, så... Ja. Du har virkelig lyst til å ta ut, du. Ja, han klarer det. Han. Hva gjør vi da? Setter vi ut en kjempe? Nei, det gjør vi ikke. Vi lar bare den komme fram, vi. For det var kyr, vet du. Sånn. Bare sepp, Kim. Hvorfor gjør noe jobb da, i hvert fall? Jeg kommer til å tape deg ett slag på toveret mitt.
Jeg må kunne klare å få pusha han. Han kommer sannsynligvis med den der svære nå snart. Det er ganske stor sikker på at han gjør det. Ok. Skelett Army. Gjør jobben det. Der kommer han med den. Jeg får ikke gjort så veldig mye, dessverre. Jeg får ikke gjort noe enn å prøve å pushe han riktig. Prøver vi å gjøre sånn. Zapper vi de der i midten, det der. Sånn. Bare at jeg får litt grann damage der. Han blir litt irritert. Vi tar og prøver å gå igjennom litt ting her, slik at vi i hvert fall får litt damage. Ja, vi klarte det. Wow. Imponerende at vi klarte det der, altså. Skal vi se. Ok, han kjører på den der der. Da må vi bare sette den der. Skal vi se. Ok, de gjør det greit. Zapper vi bare gjennom der. Men hvorfor tar de ikke den der... Den tar virker ikke det jeg vil ha her, merker jeg. Det er litt irriterende. La oss bare ta og pushe litt der. Sånn. Jeg... Oi, dette her kan være en veldig spennende kamp. Faktisk. Der kom den. Zapp, kom igjen. Gjør jobben din. Og der må vi ha den der veldig kjapt der. Så må vi freeze den veldig kjapt. Hvis ikke så er vi død. Noe som kommer til å skje akkurat der. Holy shit. Et slag til nå. Der. Klarte han det, vet du. Bra spilt, sier vi til han. Men sånn er det. Man kan ikke alltid vinne. Her var det to tap, så sånn er det. Folk er veldig flinke i Clash Royale. Jeg må finne riktig dekk til som kan kontre det meste. Men jeg håper du likte videoen vi har sett. Hvis du gjorde det, ta og like videoen med en hashtag tommel opp. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis det er noe du lurer på. Ikke glem å abonnere hvis du ikke har gjort det, fordi da kan du bli en del av linselusene. Så snakkes vi. Ha det bra.